66, 70. Det var jo hele vakta. Kjempebra. Dere er dekksvakter, og nå skal vi til å brase rundt. Det vil si at vi skal flytte rærene hele veien tilbake igjen, slik at de står på riktig vei når vi skal begynne å seile. Bare 2-4-0. 2-4-0? Ja. Så ellers bare midtchips det meste tiden. Du kan nok en rett opp forbi deg. Kanskje klakke litt ned igjen. Fordi når vi klatrer så tenker vi på at nå klatrer vi. Og da holder vi oss fast. Da kan vi klatre ned igjen. Vi er rett innenfor Mandal, tror jeg. Ellers vet jeg ikke så mye. Det er avslutningstur med klassen, i 10. klasse. Hele klassen hadde sånn møter, så fant vi at vi ville på seiltur. For vi hadde ikke spart inn så utrolig mye penger til å reise til sånn andre land. Men dette er jo kjempegøy. Dere har fått et ansvar her. Hva går det ut på? Det går ut på å styre etter kursen vi har fått fra navigatøren. Den er for øyeblikket 175 grader. Sånn. Nei, vi har spist lasagne, og så har vi tatt ned seilen da. Vi var oppe i de tingene, jeg vet ikke hva det heter. Og så tok vi vekk tauene og så tok ned seilen og sånn. Og så var jeg oppe der. Til det gule der, så er det ikke mer stige, så du kommer da ikke lenger. Hvor mange meter er det da? Ja, hvor mange meter er det? 35. Det vet jeg ikke. 35 meter. Er dere imponert over gutten? Ja. Absolutt. Her skal jeg bare sitte egentlig og kikke om jeg ser båter eller et eller annet i vannet som egentlig ikke skal være der. Eller som det er i veien. Og hvis jeg ser det der, så må jeg jo plinge i den bjella bak, sånn at styrmannen hører det. Mellom 160 og 170. Ja, 170 og 170. Det er bomba litt nå. Kaffe. Jeg lurte på om vi skulle spille kort klokka 2 på natta.
Og så sa jeg til Reina, du må skrue beinet av. Og så slenger du det over til du ville. Og det ville gare en hytte som et oppres tobe har. Knattring i riggen. Det er det gøyeste. Aldri gjort før. Ja, det er litt filsomt. Første gang, men andre gang gikk det veldig greit. Det var litt høyt, egentlig. Det gynger veldig mye i master, så det var skummelt. Det var gøy. Ja, turen har vært veldig gøy. Har du opplevd noe forventet? Ja, egentlig. For at alle sa at de skulle være oppe hele natta. Men egentlig så sovner nesten alle. Vi ser dere igjen på Kjøpsteinet.